God morgon, håper du får en fantastisk dag. Mitt navn er da Christiane. Jeg har 4 hunder, og ja, i dag skal jeg faktisk på valpeshow. Så dere skal få lov til å være med meg der. Så det blir veldig spennende. Jeg slet litt med innloggingen, men nå går det veldig fint. Jeg kommer fra Notodden, går i praksis nå. Eller har praksis i 3 uker. Har vært i en trafikkulykke. Fått skade fra topp til tå. Men altså, jeg går og jeg klarer masse. Så ja, jeg er så heldig å få være med dere. Så ja, takk. Så jeg kommer til å legge ut plan for dagen. Og så skal vi ha det veldig bra i dag. Altså, jeg har gått litt... Jeg bor hjemme fortsatt. Jeg har gått litt vekk fordi at pappa er syk. Så... Ja, han er ikke koronasjuk eller noe. Han er syk. Så jeg sier ikke mer. Utenom at han... Ja. Han er pleietrengende. Det kan jeg si. Ellers så skal jeg bytte klær, fordi at jeg kan ikke gå sånn her på valpeshow. Det er utstilling, så jeg må gå litt finere kledd. Men ja, sånn, jeg har aldri vært på valpeshow før, så dette blir veldig, veldig spennende. Så vi får se hvordan det går, men det blir bedre med. Altså, egentlig så kommer vi til å få siste plass. Så vi kommer til å le noe så sykt. Men altså, det går bra. Og her er det, her er søstrene mine, Caroline og Hege. Jeg er ganske attpåklatt, men de skal være her da. Så det blir gøy. Tenk at dere kom akkurat nå. Er jeg irriterende lillesøster? Nei. Iblant. Nei. De skal være så snille. Men jeg er ganske irriterende. Så, ja. Mm. Ja, Hege, jeg lurer på, hvordan har trafikkulykken påvirket meg? Hvordan den påvirket deg? Jo. Du var jo veldig sånn fastbestemt på at du skulle klare skolen. Ja. Og det klarte du på et vis, da. Jo, men du klarte det. Ja. Og så hadde du det veldig vanskelig i starten, fordi du ble veldig sånn ømfintlig for ja, lyder spesielt. Ja, og det er typisk ettervirkning av hjernerystelse. Ja. Og så har du kanskje lært å leve litt mer med det senere, da. Ja. Men det har vært mye smerter. Ja. Ja. Og mye gråt. Ja. Ja. Og mye sykehus, egentlig. Sånn, mange undersøkelser. Ja, undersøkelser. Ja. Mm. Så, ja. Men nå har jeg begynt å klare å leve med det bedre, i hvert fall. Ja. Ja. Hei, Caroline. Hei. Hvordan synes du trafikkulykka har påvirket meg? Ja, og den latteren. Du må fortsette litt. Ja, nei, du orker kanskje ikke så mye som du gjorde før. Mm. At du lett fikk vondt i huet og ja. Ja. Kan ikke trene så mye? Nei, du kunne ikke trene så mye, nei. Det er sant. Ja. Men det går bra med deg? Ja. Ja. Går det bra med deg også? Ja, det går bra med meg også. Koselig da. Nå skal vi på valpeshow snart. Ja. Ja. Så... De kommer... Bye.
Alpeshow! Yay! Halvtime å kjøre. Hvor er mamma? Mamma? Hvordan synes du trafikkulykka påvirket meg? Trafikkulykka, det veldig lenge siden, Kristianne. Men jeg synes at du har blitt... Du må fortelle deg litt. Du har jo hatt noen plager etter, men jeg synes du har vokst fordi du har sett andre perspektiver, og du ser andre i samme situasjon, så det synes jeg fint. Mm. Hvilke plager hadde jeg? Vondt i hodet og smerter i hele kroppen, og hukommelse og konsentrasjonsvansker. Ja. Og det er jo ting som har vært med meg egentlig hele tiden. Helt siden da. Ja, helt siden ulike ja. Så har det vært med deg. Det er helt sant. Ja. Mm. Men jeg har klart å leve mer med det da. Ja, og så tror jeg det viktig, sånn som vi har hatt. Men mamma, at det, ikke sant, det er litt vanskelig å leve med en usynlig sykdom? Jo, det kan det være, men det viktige er å ta en dag og gang. Ja. Sånn som vi har snakket om. Det er kjempeviktig å ta og sette pris på den dagen man har, og gjøre det beste ut av det. Ja. Og så har jeg fått noen litt tilrettelegginger og sånn opp igjennom. Og det er kjempefint da, når man kan få det. Mm. Men det har ikke alltid vært like bra. Nei, det er ikke alltid at det er like lett å tilpasse, ikke sant? Sånn at vi har jo mange forskjellige behov, og det... Ja, og sånn som hjernerystelse, det er jo mye mer... det er mye mer forsket på i dag. Ja, det blir stadig mer forsket på. Ja, det er helt sant. Ja. Mm. Men mamma, hva kan man gjøre hvis man har tøffe dager? Snakke med noen, tenker jeg. Ja. Det er noe av det aller, aller viktigste, sånn at du ikke sitter alene med tingene. Ja. Hvis du har noen du kan prate med og kan snakke om det som du synes er vanskelig, så... Er du plutselig ikke alene om det? Mm. Også i forhold til usynlig sykdom, det er jo mange som har det i ulike grader og ulike fasonger. Og har du tips? Jeg tror det er viktig å være sammen med noen om det, ikke sant? Og ikke bare være helt alene. Ja. Og så tror jeg hvis du klarer, så ta en dag om gangen. Det er ikke bestandig, det er like lett, men derfor så er det så viktig å være flere som kan oppmuntre litt og kan hjelpe fremover. Mm. Hva er noe du har lært etter at jeg ble skadet? Sette pris på deg og de andre menneskene vi har rundt oss. Mm. Ja, fordi at det som er jo at jeg ble jo veldig, det var jo veldig stor skade. Ja, og jeg veldig glad at du har jo klart å komme til så fint, ikke sant? Så det er kjempefint, men det er ikke alle som klarer og kanskje har andre skader som ikke lar seg gjøre å komme så langt som det du har gjort. Ja. Så det er viktig også å tenke på å hjelpe hverandre. Mm. Ja, virkelig. Så, ja, det er jo ikke noe fasit, og mennesker er jo forskjellige. Mange leger sier jo at det egentlig så skulle jeg ikke vært her i dag. Ja, ja. Og det jeg tenker på det er at det er de små gledene i livet kanskje blir mer verdifulle. Ja. At man har opplevd sånne ting som er alvorlige. Og så er det nye ting som kommer etter hvert, ikke sant, som tar mer fokus da. Ja. Mm. Men over til noe helt annet, mamma. Gleder du deg til Valpeshow? Det gjør jeg. Jeg er veldig, veldig spent, men gleder meg kjempe mye. Ja. Det blir veldig gøy å være med deg på det. Ja. Og hunder, i hvert fall spesielt Bromle og Alicia, de... som var de første hundene, på en måte da. De, og spesielt Alicia, hun har vært med. Hun har vært
med i dykt og tynt. Ja. For å si det. Altså, hun har bedret livet mitt 1000 ganger. Ja, det tror jeg jo, Kristian. Ja. Så det var virkelig viktig at jeg fikk jo hun. Tror jeg. Ja, for deg så var det viktig. For ja. Andre så kanskje andre ting er viktig. Ja, men for meg så var det viktig. Og nå skal jeg liksom på valpeshow, så det gøy. Hva sa du nå, mamma? Jeg tror det aller viktigste er hvis du har en skade, eller en, hva er det, medfødt, eller en ulykke som har kommet på, eller hva som helst. Eller psykisk. Så, eller psykisk, så tror jeg det viktigste er å akseptere det, og prøve å leve med den skaden, eller det psykiske vanskene du har, er å ta små steg. Ja, men det kan være veldig, veldig vanskelig. Ja, det er kjempevanskelig, og det tror jeg, og det... Og da er det viktig å ha hjelp. Ja, det er viktig å ha hjelp, både profesjonell hjelp og en nærme personer som står deg nær, som du kan snakke med. Ja. Men det er ikke alle som har nærme personer. Nei, det er helt sant. Det går an også å bruke nettbaserte ja. Tjenester. Mm. Nei, det stemmer det at altså, jeg hadde ordforråd, i hvert fall, som en 9-åring, når jeg ble påkjørt. Eller, ikke sånn, men etter jeg ble påkjørt. Ja. Så, før det så hadde jeg bra ordforråd, men etter det så fikk jeg som en 9-åring eller noe. Og så har jeg bare måttet bygge meg opp. Og det kan hende at jeg er litt yngre i hodet fortsatt. Men ja, det får bare være. Bare send spørsmål. Pust inn, pust ut, dag inn, dag ut, pust inn, pust ut. Ja, yeah. Pust inn, pust ut, dag inn, dag ut, pust inn, pust ut. Kan noen si meg noe nå, som bare gir meg litt på?
Tusen takk. Dagen har vært veldig, veldig, veldig bra. Jeg har fått tilbakemeldinger, og det utrolig koselig. Så jeg har vært heldig som har fått lov til å vært med dere i dag. Jeg liker å trene hunder. Jeg liker å gå tur ute. Jeg liker å hjelpe andre. Tegne. Ja, det meste. Vi ser på TV. Kompani Lauritsen. Ja, så jeg liker ganske mye egentlig. Det eneste jeg ikke liker, eller ikke det eneste, men en ting jeg ikke liker er å sy. Det gjorde vi på barneskolen, og jeg klarte det ikke. Så, ja.